Kundene våre driver med spillutvikling og gaming, så de har kunder som Norsk Tipping. Så i taket her så har vi laget lyddempende plater som vi har trykket pokerjetonger på, som går i samme rødfarge som veggen, så det smelter helt inn. Og det går jo veldig igjen i designet her, at det er mye spill og spillutvikling som går igjen. Så alle disse bildene her er det også vi som har valgt ut for dem. Her har vi også gjort alt. Bestemt alt fra gulv og vegger, møbler, lamper, L-punkter. Ja, tegnet spesialtegnede møbler har vi gjort. Og så, her også var det jo bare et skall da vi hadde kontakt med kunden første gang. De gutta som jobber her, de ønsker seg å velge et shuffleboard inn her. Og et pingpongbord. Og da er jo ikke vi snærmen at vi må finne et som passer inn designmessig. Så dette er et pingpongbord i valnøtt, mens shufflebordet er i mahogni. Og så har vi da i tillegg gitt dem et eget pokerbord her som vi har foliert. Så her kan de da sitte og spille Texas Hold'em. Vi er ferdig, tror jeg. Det er godt og rart og vemodig, men jeg tror de blir veldig fornøyd når de flytter inn på mandag. Men det er litt sånn veldig deilig å være ferdig, og så er det litt sånn, hva skal vi gjøre nå? Fordi det har vært så gøy å holde på her. Det har vært kjempegøy. Å følge byggeprosessen og følge alle stegene og følge med på byggeprosessen. Og alle valgene vi har måttet ta underveis, fordi uforutsette ting oppstått. Mm. Og ikke minst alle de fine folka vi har jobbet med, ja, som har stått på og strukket seg langt for å få gjennomført det sånn som vi ønsker. Ja. Så det har vært helt uvurderlig, faktisk. Ja, det har det. Du, vi synes det har vært utrolig gøy, det prosjektet her. Vi møtte jo Konsis gjennom en annen deltaker på bygget. Fikk full klaff, følte jeg, med en gang. De kommer med, eller dere, kommer med ting som er kule å se på, som ser dritbra ut. I tillegg så tror jeg vi entreprenøren setter pris på at underlaget som følger med alle de fine illustrasjonene er så god å jobbe etter. Det er ofte sånn at jo mer fancy og jo mer man gjør ut av et sånt lokale, jo mer rynker entreprenøren egentlig på nesa. Men i dette tilfellet her så har de syntes det vært kjempegøy da. Det syns vi også. Så fra å bli kjent med Konsis gjennom en leietaker, så har vi nå introdusert for nye leietakere, og bruker det egentlig på alt vi har av behov rundt det dere tilbyr av tjenester. Veldig, veldig gøy. Veldig fornøyd. Møte akkurat forventningen. Ja, for meg blir det litt sånn, vi har vært veldig mye i kontakt med dere, så jeg visste jo omtrent akkurat hva jeg skulle forvente, men jeg er veldig fornøyd. Og det har vært, dere er bra å jobbe med også. Det har vært veldig moro her. Det har vært utrolig gøy. Aldri opplevd så mange forskjellige typer lamper før som jeg har montert her. Det var, nei, det å jobbe med Tone og Camilla, det har vært helt fantastisk. Det har vært noe for seg selv. Det er veldig, veldig bra. Veldig moro å se hva interiørarkitektene våre har fått til. Hvordan vi har brukt
ja, hele produksjonen vår og de kreative ressursene vi har i huset her til å få levert alt det. Det har blitt helt fantastisk. Jo, det var